Jepp. Ok. Ja. Da er vi stort sett i gang. Jeg må bare ta en liten protest, Nora, for jeg ser ikke at... Der går den, folkens. Der går den. Og mens dere hører disse vakre ordene her nå, og hører en liten lyd i bakgrunnen her, så betyr det at vi starter nå podcasten Gutta på gulvet, og det er nummer 10. Forrige uke hadde vi en pause, det var på grunn av at jeg var på en veldig rolig kulturell reise gjennom Nederland og Brussel. Så på godt norsk er jeg på fylla i Nederland og Brussel. I begynnelsen av Gutta på gulvet, så hadde vi, når vi faktisk hadde et lite svett studio oppe på Laksevåg i Bergen, så var det en person som var, vi kallet en av grunnleggerne, The Godfathers. En av The Godfathers, han forsvant etter hvert ned mot Østlandet, og ble bonde. Han tok sin plogen sin og sprutet sine safter og sauser utover Nedstånden, og selvfølgelig, jeg pleier alltid å si det her på begynnelsen av hver podcast, det podcast nummer 10, og dette her med meg akkurat har jeg Anders. Hallo, hallo. Ja, det er ikke jeg som sprutter safter over Nedstånden i hvert fall, men ja. Mm. Ja, ja. Men denne gangen har vi med oss. Ikke denne gangen i hvert fall, ja. Nei, du skal nok spre sine safter utover mange områder, Anders, men ja. Den personen her, der, her er en av Founding Fathers, endelig med igjen for første gang. Min bror, Dag Halvor Tveiten, velkommen. Takk. Takk. Det er vel en del år siden. Det er vel en del år siden sist. Det var den berømte studiet på Laksevåg. Husker du ikke da vi hadde trepanel som vi skulle ta oss og redigere? Er det 15 år siden? Ja. Noe sånt, cirka? Jeg husker vi gikk, hadde de der turene sammen over Puddefjordsbroen i hvert fall, fra sentrum og ut til der studio. Eller ja. Suspekt i studio ute på Laksevåg, ja. Til Kystradioen, ja. Ja. Det er sant, og så var det ikke lov å drikke inn i studio, så vi drakk på vei over Puddefjordbroen, husker jeg. Ja, vi drakk vel i smug litt der inne, som jeg husker, eller litt sånn, ja. Nei, det var tid av det. Ja, helvete. Men da jeg tok forspill, vi begynte på busstopp på den siden av broen, og så tok vi la en 4 ølflasker på veien over broen, husker jeg. Ja. Så tok vi en siste utenfor. Ja. Jeg tror vi faktisk startet på Ugla også, som, for de som er kjente til Uglas storhetstid, som ikke eksisterer lenger, vil jeg tro. Men, ja, det ble en ganske nærhose bare en periode som heter Sailors. Jeg var der, og jeg dansa. Du dansa på Sailors? Jeg ble klasket på ræven av en gjeng glade for folk. Ja, det var sikkert mye. Ja, det var fint det. Fint det. Men, Bart? Nei, men, ja. Vi må spørre Dag hva han har gjort alle disse årene her. Nei, jeg har jo egentlig bare sittet og ventet på å være med på denne sendingen her da. Så det har jeg tatt 15 år med ensomhet alene på en gård på Nesodden. Så 15 år har jeg ventet og drukket og gjort egentlig fint lite. Men det var koselig at jeg endelig kunne bli med igjen. Jeg tenker på det at Tears for Fears, de går ut en skive nå første på 17 år, så det er liksom comeback og aldri for sent, så det er ikke det. Det er ikke det. Jeg liker jo at studio kan være hjemme da, det har tydeligvis skjedd ting på den teknologiske fronten. Ja, nei, det er jo, som Anders sier, det er bare de som vokste opp med maskinskriving på Moflat ungdomsskole. Ja. Maskinskriving. Men det er sånn, EDB-en er blitt, min første datamaskinundervisning, det var fast min Tiki 100-maskin. På Lunde skole. Du kan snakke deg, Dag. Du skjønner at temaene for denne sendingen, de har jo ikke blitt like voksne som helst. Så vi først begynner å ære de som ære bør. Først reiser vi glasset vårt for Liv Ullmann. Ja, Liv Ullmann. Liv Ullmann er rett og slett en fantastisk kvinne som nå har æres Oscar. Jeg ville stå der med Samuel L. Jackson. Jeg ville gitt så sykt mye for å se de to sammen i en film. Var det Liv Ullmann som slo til Will Smith? Nei, det var. Ja, sånn det var. Det var pelikan til Liv Ullmann som kom og beit den ræva til. Så, skål. En annen sak vi måtte også nøtte og fleske til her. Vi snakker ikke så mye om sport, men vi må ha Lise Klaveness. Er det uttaler, Anders? Klaveness. Lise Klaveness. Hun gjorde det ingen andre prektige, forpurte fotballpampere har gjort før. Hun gikk for å starte Roma rett imot.
Ja, hon var det är sånt där UEFA toppmöte i Qatar. Ja. Ja, och där där som hon säger snackade hon makten mitt emot och de blev ju dritförbannade och det var bara massa indignerade svar på detta inlägget hennes om att detta var inte tid och sted för att ta upp kritik, men det är ju nu istället så är tid och sted för att ta upp kritik i UEFA då. Men det är så kul då. Det är det där engagemanget mot EM i Qatar som då har munnit ut i det där våldsamma inlägget till Lise Klaveness i Qatar. Det begynte engagemanget begynte ju på ett årsmöte i en fotbollsklubb i Bergen faktiskt. Där någon fotbollssupportare i Brann mente att detta här gick ju fan inte an och arrangera fotboll-VM där nere och sånt. Och det är ju kul, men det måste jag säga Lise Klaveness har ju blivit det har ju inte nämnt. Vi har ju snackat om Lise Klaveness förr här på. Det har vi. Ja, men vi har ju hon har ju blivit fotbollspresident sedan sist. Det är ju jävligt kul. Första historiens första kvinnliga fotbollspresident i Norge och hon har fortalt det lite alla hon har ju fått så upp igenom så jävligt mycket tyn för att nej och hon är stygg och hon snackar stygt och hon jag husker hon var fotbollskommentator. Jag likte alltid i kamperna Lise Klaveness fotbollskommentator. Hon är sån saklig, flott. Inte sån där sån som många av de andra manliga fotbollskommentatorer. Jag syns de har en har smört anus in med chilien till dag för vår ensa sändning. Alltså det är ju helt sån. Ja, saklig, flott och så så att, Och det är fantastiskt Lise Klaveness så har klart att komma sig upp och fram och inte minst sätta fokus på viktiga ting och är klart att rävköra den här förbannade lobbyen i UEFA. Det är fan på tio i vart fall för en kvarn och nej det är aldrig så nokt och nej vi kan inte provocera någon åt det. Det blir som en søppelkultur, så vi kan det aldri tid til det, det egentlig mener jeg altså, at det tid til absolutt alt. Vi skal faktisk vente på at næringslivstoppet for meg blir moderat og myke, og alle finner sammen i kombaja, ikke diskutere noe bare sånn. Kjør på, Lise Klaveness, du fantastisk. Vi elsker deg. Absolutt. Jeg må forminne, så må jeg bli gjerne faktisk leder for UEFA også. Så, en liten søgelig melding. Vi pleier alltid å ha den. Det alltid, vi begynner alltid sendingen i dag. Vi gjør det som vi gjorde før. Og det der Foo Fighters Tommies. Taylor Hawkins død, dessverre. Ja. Trist. Var vel, han døde vel faktisk på turné. Yep. Ja, de måtte vel avlyse faktisk resten av turnéen. Eller de måtte vel ikke, men de gjorde det. I hvert fall avlyste resten av turnéen. Hvis jeg ikke tar feil, så var det vel Sør-Amerika eller noe sånt. Ja, på turné. Og det er jo fryktelig trist. Jeg fikk jo høre da i ettertid at han hadde jo mye narkotiske stoffer i sin kropp. Ja. Men han var vel ikke den første trommisen som har hatt det. Men det er jo bare fattig trist, egentlig. For det får et knallband. Jeg så det jo faktisk i Bergen på Koengen. Ja, jeg går. Ja, det var kanskje. Ja. Det var knallkonsert, det var sist jeg så det, og det var jo, hvem var som varme opp igjen? Det var jo et utrolig fascinerende venn som varme opp. Queen of the Stone Age, og Foo Fighters i samme kveld, det var litt av en kveld, altså. Det er dobbeltbild som jeg virkelig kunne elske, altså. Så selv om man er borte, så har man jo ufattelig mange gode minner, da, heldigvis. Ja. Han er bare 50 år gammel, det er jo trist. Ja, det, det er jo liksom som han er vokalisten i The Who, og vokalisten i Led Zeppelin, da, disse trommisene, de... De lever hardt og gærent. Ja. Men, ok, folkens, skål! Skål for han, da. Ja, ja. Skål! Og Klaveness og hele gjengen. Ja. Men, la oss begynne på litt de gode sakene, liksom de nære verdisakene som vi liker, sånn som vi snakker om kjærlighet og glede og mor og far. Og jeg vet ikke helt om det her er bevisst. Jeg vet ikke om det er bevisst, men kunstners og kjøpmannskapet om kunst, de har det.
Vi har forkortelsen kuk. Jeg vet jo at mange jeg har vært vakt der så mange år. Det for mannlige unge kunstnere. Det sånn at de elsker, altså det morsomt. Jeg for mange år tilbake så jeg skulle vært på Stenersen kaféen. Og da var det kunstnerkveld og bla bla. Og det sånn, alle mannlige kunstnere, de elsker å stå og snakke høyt. Sånn, sånn demonstrere med kroppen sin, at de taler til publikum. Liksom sånn. Og jeg ber de bare ta den flasken ut, så trykker den opp i rassen til deg, så er det faen meg rett igjen på rommet ditt. Og da, så jeg liksom lurer på, de har liksom veldig stor pondus, veldig sånn, ja, sånn, drar frem, jeg alltid har en erekte strap-on foran på seg, ikke sant? Men forkortelsen, for det kuk. Ja. Ja. Kommende utstillinger hos kuk. Står det en oversikt om at man skal stille sin kuk. Men, kuk. Ja, altså liksom, altså, liksom de initiativtakerne, de som ligger, står bak kuk. Står bak kuk. De liksom sier at, nei, det, folk må ikke tenke koffert, og det må kunne gå an å bruke det på kosten din, at folk faktisk skal forbinde det med kuk. Og jeg sier det, nei, vet du hva, det går faktisk ikke an å kreve folk at de ikke skal tenke kuk når du kaller det. Det var som en fyr, så skrev jeg en bok for en stund tilbake, og det er sånn, det var den historien han sa, det er litt tragisk, han hadde skadet en ulykke, men så han kom tilbake igjen, og sa han, Fradrik kommer bakfra. Det må ha vært noen på det her jævla forbannet manusmøtet som sa ifra. Det er kanskje en titelendring, kanskje. Men på samme tid så får du veldig mye gratis reklame, da. Ja, det gjør det. Altså, med å kalle seg kuk, så er det jo noe alle... Jeg er ikke sånn kjempeinteressert i kunst, men jeg kommer jo nå til å huske kuk. Ja, selvfølgelig. Den er jo bare svidd fast, den, da. Så på en måte så er det jo kanskje ja, det største man kan gjøre, da. Kalle kuk. Ja, nei, men også liksom igjen, sånn liksom eksentrisk at... Nei, de har overhodet ikke, de prøver overhodet ikke å bli kjent for å bare forkorte et kuk. Nei, sikkert ikke. Nei. Yeah, right. Det noen må ha fnist veldig godt under det brainstormingsmøtet rundt bordet der, når noen kom på kuk. Jeg kan ikke skjønne noe annet. Det er noen kunstnere, folk, men altså det mennesker har gjort en del sånne kulturelle ting. De har haft ekstremt, Mel Brooks for eksempel, i en alder av 80-90, kukvitsene kom ganske perle på snor. På løpende bånd, ja. Perle på en sånn her, hva heter det greien du stapper opp i rassen, er det anusperle? Ja, vet du hva, det må vi ha en egen sending om, så det må vi ta en annen gang. Ja, vi må nok det, Gitt. Mm. Så... Uansett kuk, hvis jeg kan kalle kuk, så er det Love Ukraine under, jeg vet ikke hva akkurat. Den siden her er så feil på så mange tider. Det er bare at ja. Ukraina trenger hjelp, men altså ikke gi en kåte kunst fra Norge. Altså. Nei. Det, vi kan kontere våpen, men vi kommer der med noe her. Steinhardt lev. Dere kan ikke holde på den måten her. Vi vet at det er et eller annet galt med det. Det er et eller annet gærent. Men uansett, Anders, jeg må fortelle at jeg har vært på Europa-turné. Det var derfor vi ikke hadde sending forrige uke. Ja, jeg vet. Ja, du har jo vært sånn der reisnoken vekk og sendt hjem bilder av øl her og der og frem og tilbake. Ja. Det var faktisk whisky på å kjøpe, først jeg kjøpte whisky og tyrkisk pepper. Jep, ja. Det er noen som toaletter på det hotellrommet fikk se da, samme kveld. Det var sånn litt sånn fjortisk opplegg, når du hadde tyrkisk pepper, whisky med øl, kombinert opp med shish kebab og frityrstekte baller etter han. Du blandet rett og slett, altså, du, mener du i sånn tyrkisk pepper shot, sant? Nei, jeg tok og drakk, jeg spiste det samtidig mens jeg drakk whisky. Åh. Oh.
Mener du shots, eller mener du sånn drops? Nei, jeg tok helt vanlig drops. Sånn drops. Du blandet det med, altså du drakk, du spiste det samtidig som du drakk. Ja, jeg spiste det samtidig. Og så stappet jeg litt opp i anus og sånne perler da. Å fy faen. Det minner meg om en jeg kjenner som var for mange år siden var i London med en kamerat, og så hadde de en skikkelig fuktig runde på byen, og så skulle de hjem på kvelden, og så var de sultne da. Så liksom bare, så gikk de forbi, det var en indisk restaurant som fortsatt hadde åpen, det vil si de hadde sånn koldt bord sent på kvelden, altså sånn du kunne gå og servere deg selv, sant? Betale sånn en pris, og så kunne du spise så mye du vil, på en måte. Ja. Det var sånn tilbud de hadde sett på kveld. Så de liksom bare hadde jo bedøvt alle sanser, så de kjente jo ikke skikkelig hvor sterkt den maten var. Så de hadde jo lestet på tallerken med sånn super chili, stikker sånn alle det Dag holder på med, sånn skikkelig chili-greier, sant? Og ikke tatt på noen sånne der milde sauser, eller sånne sauser som gjør det litt mildere, sånn mint-saus-greier og sånn. Det var kjørt på da. Så våkna de om morgenen, da skikkelig fyllesjuke på hotellrommet. Og han ene liksom, jeg må på dass, så han løper inn på dass da. Så han andre, han hører jo bare noe sånn infantile skrik fra dassen da. For da skulle jo måltidet fra går ut i andre enden, for å si det sånn. Ja, selvfølgelig. En halv meter med ren skille skulle ut igjen. Ja, han satt jo i slimhinnet. Fikk jo kjøre seg, for å si det sånn. Han fikk jo desinfisert anus samtidig med sandreit. Altså, det er kanskje litt... Ja. Jeg tror ikke han får noen rimjobb han fyren her etterpå. Ja, fy faen. Men jeg bevegde meg, for jeg var så fullsjuk egentlig etter to dager, så trodde jeg hadde bestilt fått en billig togbillett. Men jeg hadde ikke fått en billig togbillett, jeg hadde egentlig fått en bussbillett. Så jeg satt der og var litt sånn uggen på busstur fra Amsterdam til Brussel. Ja. Men i Brussel så fant jeg en pub. Så da gikk det greit, og ja. Da klarte jeg å begynne en ny runde med øl og alkohol, og diverse ting, og klarte nesten å rive ned dørene på kåken til broren min, så det var alltid en fin tur, i tillegg til konserten selvfølgelig da. Det høres jo helt nydelig ut. Her snakker vi dannelsesreiser, altså. Vi snakker dannelsesreiser, altså når du blir litt eldre, så må du fortsatt ha disse dannelsesreisene rundt omkring Europa, og det består at det er å være ekstremt brun, ekstremt harrig, og så finner du nordmann i det. Jeg reiste på dansreise i 9 måneder, det var det til. Jeg gikk opp 20 kilo, 20 kilo? Og jeg drakk hver dag i 9 måneder, unntatt en dag. Da hadde jeg brikket foten. Unntatt en dag, ja. Ja, jeg brikket foten, kom jeg ikke ned til, altså. Du kom ikke ned til pøben? Nei, det gjorde jævlig vondt, faktisk, det var det. Men det, jeg vil påstå å si at det er den ultimate lykke. Men det er ikke sånn at... Brussel, det er faktisk en undervurdert by i Europa. Det er faktisk, jeg trodde liksom at Amsterdam skulle være den billigste byen, men der var det bare horer, odd og falkehavskaker. Mens derimot Brussel, det er de fine, brune pøpper. Og han ene person som jobbet i EU-systemet, som skulle møte han, elsket brune. Så først han anbefalt meg, han bare så billig av meg, så bare, den pøppen burde fuckers gå på. Der var det jo personer som hadde egne stoler til hundene sine i barn, og det var sånn, koselig, en bartender som ofte er landing av sosialarbeidere og psykologer og voldtektsmenn. Ja, nei, jeg tror ikke de var det. Det er jo en pøl. Ja, selvfølgelig, det er jo det. Jeg var faktisk i Brussel på et offisielt ærend for noen år siden. Oh, oi, oi. Ja. Og da var det det var den klassiske fly ned til Brussel en søndag kveld, så skulle vi på et møte da, mandag morgen, og så var det folk fra forskjellige partier da. Og det var sånn, sånn møte der, Vestnorske Brussel-kontor, et eller annet. Og så spiste noen kvelds på hotellet der, og så skulle til å trykke knappen på heisen så opp på hotellrommet og ta kveld, liksom. Så sier en fra Arbeiderpartiet, nø, vi tar oss en øl da, i baren før vi går. En øl i baren? Ja, jeg tenker liksom bare,
Nei, så er det som han, nei, du vet ikke om jeg er helt i, vi får ta det i morgen. Nei, du kommer igjen da. Det er liksom, de har så mye godt øl i, ok, greit liksom. Så gikk jeg bort til hotellbaren da, og tok et par øl, men det man ofte glemmer da, er at øl i Brussel er jo ofte, smaker jo, altså vi vant til 4,5, men øl der nede er jo gjerne ofte 80%, sant? Ja, ja, ja. Så det endte opp med, det var jo at vi endte opp en bar som het Søstrene Duvel, og så... Oi, det høres ikke bra ut. Nei, og så var det en fyr fra Høyre som skulle komme ned ganske sent, så han liksom bare ringte, en som var der, en fra Arbeiderpartiet, og spørte, ja, hvor skal jeg ta taxi til, og sånn da. Jeg spurte, ja, hvor er dere forresten, liksom? Så skulle han til å si Søstrene Duvel, så fikk jeg for meg, så bare skrek ingen telefon. Vi er på Søstrene Epidural. Søstrene Epidural. Det er fullstendig meningsløst. Men morgen etterpå, så var det jo bare å komme seg opp og møte på det møtet klokken 8. Ja, det var så vanvittig fyllesjø. Det var helt jævlig. Men det som er så fantastisk med Brussel, var at han fra AP sa bare, hold ut til lunsj, for her serverer de faktisk alkohol til lunsjen. Og det var, det var sant. Du fikk liksom en flaske hvitvin til lunsjen. Det var redningen, altså. Det var jo sånn, det finnes en gud, liksom. Det kom den der. Det måtte bare reparere. Det var ingen annen utvei. Det var helt så... Nei, så det der Brussel, det er vårt New York, altså. Tidig der, det er for slips og sånt. Det er... Ja. Jeg skal være i Brussel, så var jeg med en annen tidligere reaksjon her, som heter Alt-Helge Greaker, som var i Brussel først, og så har vi i Flandern etterpå. Og meg og Alt-Helge selvfølgelig i god modul innenfor, så jeg hamner i det jødiske kvarteret, den veldig byen. Og ja. Vi ser som at det er Lange Leverstrasse, og vi står og griner der latter med de jødene, så har ingenting fra dem. Hva viser vi etter da? Så, folkens, dansereis til Brussel. Vi har ulike kontorer for alt mulig rart. Og hvis du bare lager en eller annen sånn posisjon, sier at du er konsul for Taiwan, eller lager en representasjonskort, så kan du gjøre på sånne representasjonsmiddager og lunsjer og alt mulig. Og så, ja, hvem vet? Ja. Kanskje du får en karriere. Du trenger ikke å få en karriere, du kan hente at du får masse god fyll. Men resten av historien, Anders, hvordan gikk resten av? Du klarte å overleve til lunsj? Ja, nei, ikke helt. Det var en pause på 20 minutter. Oi. På morgenen der da. Og da meg og resten av den fyllesjuke delegasjonen, vi skulle styrtet over gaten inn på nærmeste pub. Og bare, få en halv liter og tre shots hver. Det gikk nesten til lunsj, men ikke helt da. Men resten av dagen var fin. Vi begynte å komme litt i vater igjen, så var jo det... Til middag så var jo det en fest igjen, for å si det bokstavlig talt. Ja. Neste sak her er jo det vi har fått med oss, det er faktisk det foregår en krig i Europa igjen, og inntil vi får den faktisk her i Norge. Vi har jo holdt sendingen gås under 2 år en pandemi. Ja. Så blir det 3 verdenskrig, skal vi fortsette da også, skal vi ikke det? Hvis faen skal vi det, vi skal ligge under en presenning oppe på løsdaken hvis vi må. Eller i en bunker et sted og sende uansett. Ingen får lov til å stoppe oss. Noen har beskyldt for å ha humoren til bladet Vi Menn, noe vi ikke har, vil jeg si, men Vi Menn fant en liten morsom forsvarssak i norsk forsvarspolitikk. Ja. Og Anders, presenterer den, for den er vakker. Ja, dette er jo helt nydelig. Norge har fått nye sånne spionfly, som da primært... kan vi si, overvåker norsk luftrom og om en eller annen fremmed makt, altså her russerne da, forsøker å liksom komme seg inn i norsk territorium, eller liksom prøver å overvåke og sånne ting. Men disse flyene, de kan også såkalt gjemme utlandske fly sine sånne sambandssignaler og sånne ting.
Det vil si at de rett og slett hemmer de da. Og ja, det må jeg si, altså russerne har jo før drev med jamming av sånne der samband i Nord-Norge og lammet luftambulansen og sånn. Og det kan de faen meg bare drite i, altså. Det er faen ikke, akkurat det er faen ikke morsomt. Jævla kuker, det kan jo livsoppspill. Men uansett, disse norske flyene, de kan jo da, i tilfelle Norge skulle bli angrepet da, så kan de da drive med aktiv jamming av fientlige fly, sånn at de ikke får kommunisert og brukt systemene sine og sånne ting. Men så forteller de at ja, i dag så er det jo vanlig å jamme fienden sitt samband med sånn bare rett og skurring og noen sånne ting som forstyrrer internettsignaler eller nettsignaler og sånn da. Altså, det, tenk hvis Bjørn Tore hadde vært i krigen den verste måten han fikk opp Bjørn Tore, og da er jo bare stoppet alle MILF-siden han, så hadde jo fått panikk. Ja, men så kommer det frem at men hvis de virkelig må finne frem skikkelig harde skyts, så kan de rett og slett koble seg på fiendens samboende og spille av Sputnik-musikk. Herre min hele fuckens himmel. Altså, da snakker vi avskrekking. Ja, ok. Det høres ut som en... Nei, det høres helt grusomt ut. Jeg har vokst opp i Telemark med disse artistene, og det er ok. Folk skal få lov til å ha sin smak, men når du vet det, er så mange der. Åh, Gud. Men altså, her har vi jo altså, hørt om disse russene som sliter med motivasjon i Ukraina og sånne ting. Men tenk deg da, liksom, hvis du med sånn russisk MiG-jager-pilot blir sendt, ja, du skal til Norge, liksom, og sånn. Og så bare i det du krysser norske grenser, så bare blir cockpiten din bare overdøvd av Sputnik. Da skal vi skilles, Johannes, skal vi skilles, Johannes. Altså, jeg hadde jo bare tenkt, nei. Det ene bare hadde jo puttet alle disse pilotene i en fangler i Drangedal. Har du vært i Drangedal? Ja, jeg har vel det, tror jeg. Ja. Ok. Ja. Det er, jeg tror det er bedre å havne i Drammen. Ja, bare se for deg sånn, nå har jo de ukrainerne har jo vist frem sånne bilder, opptaker som russiske krigsfanger, så er det sånn, nei, for all del, ikke kom til Ukraina, det er ikke verdt det, og det er en meningsløs krig dette, altså. Bare se for deg sånne russiske krigsfanger fra fangeler i Drangedal, liksom bare sånn, nei, nei, for all del, ikke kom til Norge, vi må høre på Sputnik døgnet rundt, og nei, du har rett, det har jo vært perfekt sted for, altså, eneste dansmusikken de får er tekno- trans Ibiza remixen av Skilles Johanne, liksom. Altså du er liksom leirkommandant, er Sputnik selv, og eneste underholdningen du får, det er foredrag med Carl I. Hagen, liksom. Det kan det ikke være verdt, altså. Nei, det kan ikke det. Og jeg må si at det finnes ting som er verre her i livet, men den derimot. Men en av redaksjonsmedlemmene våre, han er advokat. Ja. Han er jurist. Mm. Og det vi tenker på det er selvfølgelig vår gode venn Obbo Wim. Oh yes. Og Obbo Wim, han er jo faktisk en ganske fargerik advokat. Han er den eneste personen som har prosedert i retten, og han fortalte på showet her tidligere at han har kalt sin egen klient for en jævla idiot. Det er i retten. Ja, han har forklart hvor dum sin egen klient er, at han er for dum faktisk til å kunne dømmes skikkelig, for dette her er så korket. Det er det som eneste. Han skiter opp om klienten hater han, og bare gjør absolutt alt for å få straffet ned, og har en taktikk på å gjøre det, så gjør han det. Men det kan gå visst langt, men jeg tror ikke han har gått like langt som advokaten her. Nei, han har ikke strukket den like langt, eller dratt den like langt. Han har ikke dratt den like langt, kan man si. Ja. Her er det godt, så har vi i Bergen, som er rettesvettet for å ha sendt et penisbilde som beviser retten. Og her da. Dette er jo en fantastisk sak. Det var
det var en fyr som da blant annet er siktet for å ha sendt et bilde av en erigerte penisen sin til sin ekskone. Og så advokat, eller det er vel denne her bistandsadvokaten eller sånn, tror jeg, til denne damen da, hun brukte da det bildet av erigerte penisen, det har jo da hun lagt frem i retten som knallhardt bevis. Det første er for å glemme området, for det mest fascinerende her er du liksom, vi har diskutert hvor teit dick pics er før. Ja, det har vi. Og det er jo latterlig, ikke sant? Og vi har tatt alle aspekter rundt dick pics. Ja. Men, det er lurt på en ting her, oppi dette her. Du sender vanlig dick pics til en person du har lyst til å imponere, eller lyst til å ha et eller annet samlet, men ex-kona der? Nei, bare da. Altså, ikke ta det tilbake, jeg skal love å oppføre meg bedre. Jeg skal ikke gå ut og drikke, jeg skal gå ut og fule, men du, savner du den her? Jeg bare sånn, what's the fucking point? Ja, men han skriver jo, eller det som kommer frem i saken nå, var jo at bildet var feilsett ifølge mannen. Han har forklart at det egentlig skulle til hans nåværende samboer. Ok. Men altså, feilet din nåværende samboer en ekskone? Ja, nei, du kompis, når det har kommet til så jævlig samlivsbrudd at du havner i rettsak med ekskonen din, så må du ha orden på et par ting. Altså, du må for eksempel kunne klare å velge rett telefonnummer når du skal sende bilder av kuken din. Ja. Send det for all del til din ekskone som du ligger i rettstrid med, liksom. Det er jo fantastisk. Nei, det var jo en hard overraskelse da han etterpå han får, men for det første sånn, uansett, du sender ikke dick pics, og jeg tviler på at min samarbeid er imponert over dick pics. Det kan jo tenke at de har en ordning på da, ok, er det frivillig dette her, og det er noe som liker det, jeg vet ikke helt, ja, noen liker det, men ja. Da må den enten hete kona det samme, eller sånn at, oi, det her gikk du glipp av, var du lyst til å gifte meg igjen allikevel, nei, jeg tror ikke det heller. Så ja, her, er det bare meg, eller er jeg litt sånn syk i hodet at jeg egentlig har lyst til å være tilskuer i den rettssaken? Nei, det må jo ha vært dette må jo ha sikkert tøft for de som står det, men klart, det må jo ha et viss underholdningsverdi å sitte på tilhørerbenken der, altså. Ja. Jeg holdt på å kaste opp når det viser at bildet var vist frem i retten. Men jeg så kamerat, altså, igjen, du må jo, for det første, altså, hvor normalt er det i utgangspunkt egentlig å sende bilder av kjønnsorgan til hverandre, selv om hvis man er i et forhold? Ja, jeg vet ikke helt. Og så igjen, skal du først gjøre det, så send det for Guds lov til riktig nummer. Riktig mottaker, på å si. Det er jo som om det er jo som om det er jo som om du, Trond, hvis du skal sende bilder av kuken din, så liksom du klarer liksom å unngå å sende det til Bakervik, liksom. Jeg klarer ikke å sende det tilbake hvis denne kuken er billig tilbake. Hvis jeg runder bakvidet og setter kuken min, så tror jeg det har blitt litt sånn der, litt pinlig å sende angster i bystyret. Ja, det hadde vært litt pinlig neste gang du... Ja, det hadde det hele tanke på at han... ja. Sant, det hadde vært litt sånn kleint hvis du hadde... Bare sånn... Du hadde blitt litt sprutrød og nesten litt fløy, rett og slett. Da skulle poenget vært liksom vise at jeg har større møteklubb enn deg, liksom. Oi, folkens, hvis du lurer på det her, så sitter jeg faktisk på en gård på Nesåten, og det betyr at
vi kjører en litt korte variant av gutta på gulvet i dag, men det går helt fint for folkens, ikke sant? Men helt til slutt, så må vi ha en liten god sak, Anders. Ja. Det... NRK P3 sendte isbit i fitta show på direkten. Og jeg bare sånn... Ja, helt fantastisk. Og de har laget en musikk, form for musikkvideo. Der, dette er programmet da, fjerde etasje på P3. Som rett og slett en av programlederne da satt bak et forheng med mange isbiter og rett og slett kjørte isbiter opp i sine edlere deler for å forklare hvordan dette opplevdes og sånn på direkten, rett på luften og ikke bare på luften, men på TV eller ble, tror det ble streamet også dette her er jo en fantastisk arbeider Excel TV og så, hva heter det programmet som gikk fra 4-6 på P3 i gamle dager? Med han Toresen og den gjengen der. Det var ikke det Excel da? Jo, det var Excel, ja. Riktig. Så hadde jeg Excel TV til. Ja, riktig. Med Atle Antonsen og han Toresen og Kristoffer Skau og den gjengen der. Det var jo helt fantastisk. Og de gjorde jo akkurat samme sånne fullstendig meningsløse ting. Men det var jo helt fantastisk. Og minnet selvfølgelig folk på at det er dette skattepengene, nei, lisenspengene går til. Og folk i Norge så sager du enten porno av Kari Jakkesson, eller faktisk isbiter opp i fittene versjoner på norsk nasjonalt. Det er minnet med gangen, vi skulle vise Braindead i Norge, og så er det Peter Jackson på NRK, og spør han, hva synes du at denne sendes nå på nasjonalt norsk TV? Og sier Peter Jackson, hva en fucking gjeng luner er det på? Ingen sender det her på nasjonal TV. Hva faen er det folkeslag er det? Faen er det oppe i Norge? Hva program var det, sa du? Hva var det? Ja, det var Braindead. Filmen Braindead. Braindead. Så jeg også anbefaler filmen Shakespeare Shitstorm av Trauma Films. Ja. Handler det om diarrea eller sånt? Nei. Det handler om... Handler det om løs mage eller et eller annet sånt? Så. Det gjør det, folkens. Nå, folkens, vi kommer sterke tilbake en stykke. Vi tar litt en kortere variant i dag. Det er på grunn av at min rygg har fått et liten morsom opplevelse etter å sitte lang tid på Bergensbanen. Ja, fortell at jeg tok Bergensbanen i dag, Anders, og det visste det at når jeg først skulle kjøre Bergensbanen, så først jeg fikk greie på at konduktøren har ikke møtt opp på jobb. Nei, han kom ikke til spor 2, der han skulle... Nei, han klarte ikke å kjøre inn i toeren i dag, så det ble lenge vent i toeren. Men hva dukte han opp til slutt, eller hva... Du må finne en annen, så til slutt så kom jeg ned til Norge i nøtteskall. Her møter ikke konduktøren på jobb. Så ryggen min er litt gæren, folkens, men ellers går det fint. Bare ta litt sånn nesodden chili og smøre inn ryggen med. Min kjære bror har gitt meg en av hans nesodden bryggeri. Yep. Det er en gær. Så nå har han koset oss her opp med de lekkeste saker. Ja, det er det. Jeg er jo litt frem og tilbake siden jeg er bort med en gård, da. Holder du på? Hva snakker dere om? Vi snakker bare løst og fast, egentlig. Løst og fast. Snakk om gården din i dag. Jo, gården min består av masse. Nei, nå skal jeg ikke si noe tøys. Nå skal jeg si... Nei, det består av høner. 60 høner og 3 griser, 9 ender, 2 katter og en hund, et barn, samboer og meg. Ja. Er du bonde på heltid? Nei, jeg er også førskolelærer i tillegg. Aha. Ja. Jeg gjør mye rart. Jeg gjør det. Og akkurat nå skal jeg fyre opp min russiske bastu, som er et bastutelt som befinner seg ute i skogen her, som jeg fyrer opp en eller to ganger i løpet av uka, og den gir en marsjtemperatur på 100 grader. Og den er min beste venn, og ikke nok med at den gir 100 grader, du kan pakke den sammen, legge den i bilen, og den veier bare 20 kilo.
Det med egen bæreveske. Så hvis du ser to nakne menn ute I nattmørket her med glid inn I selvlysende glidekrem for at det skulle løpe ned til skogen på Nesodden, så det bare Brønnum Tveit. Jeg trodde du skulle si glid inn I hverandre, men det var bra du sa. Ja, det skjelte de tøyene. Dette blir jo sånne Brokeback. Det helt Game of Thrones, dette her, for søske kjærlighet, så det Sånne Brokeback Nesodden med sånn... med sån incest nej fy fan att det går på finsk att det är att åh nej nu fick jag sån varm över en röd film alltså det är ju gris det var då så kan jag nej åh du kan upp I natten när vi Vibeke Løkkeberg liksom så kommer in I badstuen så att det är ju som monologen men det är egentligen en kunstsymbol detta här då som jag då går runt den där glidekrem og selvlysende greier og så her Vibeke Løkkeberg som har som monologen og det Nei, jeg tror det kan bli fint så nå har jeg akkurat trøkt to griser inn I bastua der også, så det blir ja. I tillegg til meg da Men du ser folkens, det var nydelig å ha dere på og vi kommer tilbake neste uke dette gutta på Golden Marti vi får selvfølgelig presentere at Dag Albert Tveiten, og meg, Trond Martin Tveiten, og selvfølgelig alltid Anders Skoglund, ja. Dette var en perfekt sending, og neste gang så har vi en overraskelse til dere som enda bedre, folkens, men det sier vi ikke riktig ennå. Ha det, folkens. Ja. Ha det bra, folkens. Tune oss på Spotify, iTunes, alt som finnes av podcasttjenester. Ha en vakker aften.